Etter noen fantastiske dager i Sør-Varanger, fylt med natur, familie og fiskelykke, deler vi vår erfaring med valg av lettbåt og motor. For oss handler det om frihet, trygghet og et smart system. Bli med og del våre erfaringer. Da vi endelig hadde noen gode sommerdager her i nord. Vi har valgt å ta en liten tur rundt Skogrøya. En liten sightseeingtur. Men også fordi vi har et stort behov for å lade opp batteriene til fullt igjen etter at de har vært tappet en del i løpet av de siste 2 ukene. Været er nydelig. Så vi koser oss nå. Skal være her ennå i en par uker til før jeg starter på returen. Og så vil Kirsti mønstre på et sted lenger syd. Skogrøya er den største øya i Øst-Finnmark og den 5. største i Finnmark. Øya ligger nært Kirkenes og er kun tilgjengelig med båt. På veien rundt øya ser vi over til både Vadsø og Bugøynes. Rundt oss så ser vi et rikt dyreliv. Vi ser rein på land, sel i sundet og niser som følger båten. Det har vært fastboende her før, og i dag så står det hytter spredt rundt øya, og rein beiter her om sommeren. Ved strømmen, det smaleste sundet, krysser reinen til øya for sommerbeite. Dette er et naturlig overgangssted som har vært brukt i generasjoner av den samiske befolkningen. Sølvfærstrømmen er en slags miniversjon av saltstrømmen. Her presses tidevannet gjennom et smalt sund med kraft og fart. Og dette er en lokal naturattraksjon, ukjent for de fleste, men imponerende nok i seg selv. Fra Krokfjorden gikk vi opp på fjellet. Og fra fjellet så ser en hele Varangerfjorden og Kjellmøya. Og på Kjellmøya så har familien i flere generasjoner hatt hytte i Mestersand. I Krokfjorden har vi hatt et fint opphold sammen med familien. Vi har fisket både torsk, laks og krabbe, og kjøkkenet har blitt forandret til et lite produksjonslokale. Vi har laget fiskekaker, fiskeboller og buknafisk. Mer kortreist blir det ikke. Lettbåt er frihet, men hvordan velger du rett? I resten av videoen deler vi vår erfaring med valg av båt, motor og hvilken tiltak vi har gjort for å ha en enkel håndtering av lettbåten. Når vi anskaffet lettbåten, så var jo det et spørsmål om formål. Hva skal vi bruke lettbåten til? For oss så handler det om å ha en mulighet til å utforske områder i nærheten av hvor Lazy Days lå ankret. Men det handler også om å ha muligheten til å gå og fiske, ha det som en sikring, som en redningsbåt, også til å hjelpe oss å ta opp ankeret hvis vi sitter fast. Og ikke minst som en logistikkbit til å kunne handle mat og drikke i et område som kanskje var ikke så langt unna. Alle disse her vurderingene her medførte at vi også måtte ta stilling til hvor langt vi skulle kunne kjøre, hvor raskt vi skulle kunne kjøre,
og hva vi skulle få til. Et av de tingene som vi vurderte nøye, det var hvor skulle vi lagre båten, hvilken type båt skulle vi ha, og hvor skulle den lagres. For vår del så hadde vi jo lang erfaring med å ha en båt hengende på slep, og det var litt ymse. Hvis du skal ut og seile, og det er litt bølger og grovt sjø, så er ikke det så greit å ha en båt hengende på slep. Og da er det greit å kunne ha den oppbevart på en annen måte. Da kan du enten ha en båt som du kan slippe ut lufta og pakke den bort. Du kan henge den i davider bak på hekken, eller på en eller annen måte henge den opp på hekken. Og det siste er å legge den foran på dekk. Jo mer du sørger for å pakke den bort, jo sjeldnere blir den brukt. Og det er litt av betraktningene som også bør vurderes når man kjøper en lettbåt. Vi valgte å plassere båten foran på baugen, og det medførte også at vi måtte ta noen valg på hvilken type båt vi kjøpte. Da kan ikke du ha styrekonsoll, og det må være enkelt å kunne legge den på baugen. Så vi målte nøye på baugen. Hva var den største båten vi kunne få til å legge på baugen på Lazy Days? Og for vår del så var det en 3 meter. Når det gjelder valg av selve båten, så stod det jo mellom enten en gummibåt eller en båt i hardplast. Og hardplast, det ble for tungt. En hardplastbåt er utrolig stabil, og den er utrolig slitesterk. Går godt, men den er mest egnet til å slepe og ikke til å hive opp på baugen. Så da måtte det bli en gummibåt. Og av gummibåter så måtte du just ha valget mellom PVC, som da er relativt greit å bruke her i kalde nord, eller Hypalon, som varer dobbelt så lenge, men som også er betraktelig dyrere. Og det siste var jo hvilken bunn vi skulle ha. Vi valgte en Gala 300 dobbeltdekker, som har vært utrolig stabil for vår del. Grunnen til at vi valgte dobbeltdekk, det var at vi ønsket at varer som vi tok ombord ikke skulle bli bløte hvis det var litt vann i bunnen, så at vi enkelt kunne oppbevare ting i bunnen av båten når vi frakta oss rundt omkring. Det neste poenget som vi tok stilling til, det var jo motorstørrelse. Når det gjelder motor, så er det klart at jo større motor du har, jo bedre aksjonsradius får du på hastighet. Men det er kanskje det viktigste, det å kunne ta båten opp i plan med flere personer ombord. Vi har valgt en 20 hester. Det gjør jo at vi kan forflytte oss raskt rundt omkring. Det gjør også at vi kommer i plan med flere personer ombord, og også med varer ombord. Og det gir oss en god aksjonsradius. Erfaringen med den båten som vi har kjøpt har vært svært god. Stiv bunn, i aluminiumsbunn, og den har gitt oss en fleksibilitet og en frihet som er ønsket på en langtur som dette her. Men det å ha båten oppbevart på dekket, det å løfte den ned, det å ha en tung motor, krevde at vi også måtte gjøre en del andre vurderinger på hvordan vi skulle få det til å håndtere det på en enkel måte. Det var også årsaken til at vi valgte å kjøpe en vinkelboremaskin. Jeg kjøpte den kraftigste jeg kunne finne på batteri, og det var DeWalt sin. Kjøpte også en iWinch, som er et bit som du kan sette på den vinkelmaskinen, og den kan vi bruke da på alle vinsjene. Det har gjort at det er enkelt for Kirsti å kjøre maskinen og løfte både båten, løfte meg opp i masta, eller løfte motoren opp bak. Så
Det er noe vi absolutt kan anbefale. Det er også å ha en slik vinkelboremaskin. Den er sterk nok til å ta denne type løft. I denne løsningen her så løfter vi motoren her med bomoppale. Har fått laget et tau her som gjør at jeg kan heise opp motoren. Så jeg har laget en bøyle her som er festet bak på pushpitten her. Og den har jeg fått laget av et firma. Så hvis Kirsti slipper ut litt på bomhalet her, ja, det er åpent. Ja, så faller den her bøyla ned. Og den faller ned til et gitt tidspunkt, hvor jeg har låst av med tau her, som dere skal se etterpå hvordan fungerer. Måten å feste motoren på, den varierer. Noen har laget seg et reimsystem rundt selve motoren, som de fester på. Vi tar av dekselet, fordi det ligger en krok rett under her, som vi kan da feste sjakkelen i, og på den måten løfte motoren uten å ha noe skjemmende reimer rundt her. Det er litt mer arbeid, men det ser bedre ut og ryddigere ut. Sånn. Jeg sikrer alltid motoren, uansett om det er i båten eller i et løft. Så er jeg sikker på at uansett hva som skjer, så har jeg en motor. Da vil Kirsti bruke divalten til å løfte maskinen. Da vil vi se også hva hensikten med dette tauet her er. Ta så løfte litt, Kirsti. Da ser vi at motoren løftes nå hit. Og når den nå er helt oppe, så vil den følge bøyla opp. Bare kjør opp. Stopp. Sånn. Kan du bare slippe litt ned. Så da er det bare å ta løs, sette på dekselet, så er motoren på plass. Lett, med Kirsti som drar den opp med divalten, og enkelt for meg å håndtere den. Ikke noe tungt i det hele tatt. Da er motoren oppe på plass. Vi bare låser den, sånn at den står i ro også sideveis. En enkel måte å få opp påhengen på. Jeg lager også en avstivning her under, som gjør at den tåler den motoren her som veier rundt 45 kilo. Strålende fornøyd med denne motoren. Strålende fornøyd med den løsningen her, med den bøyla. Det har funket fint. Og er utrolig hjelpsomt etter hvert for oss, etter hvert som vi også blir eldre.